siste dag denne uken, og vi har fortsatt med oss Andreas som gjest. Yes. Veldig fint å snakke med deg. Lige så. Da har vi fått hørt masse om livet ditt, hva du tenker om Gud, og ja, i hele tatt hvordan du lever for deg med Jesus. Hvis du nå skulle hatt ett minutt å snakke til norske ungdommer, hva ditt budskap til unge mennesker i Norge i dag? Altså, jeg tror det viktigste, det som har vært viktigst for meg i hvert fall, evangeliet. Så jeg ville rett og slett bare sagt det, at det viktigste er hva tror du skjer etter du dør? Ser du på deg selv som en god person? Er du en god person? Og man kan ta en test for å finne ut om det er sant. Er man en løgner? Er man en tyv? Jesus sier, hvis du ser med begjær, har du drevet hore i ditt hjerte? Altså, hvis du ser på noen med begjær, så er det som om du har vært utro i ditt hjerte. Så Gud har en veldig høy standard for oss. Og hvis vi ikke holder mål, så hvis Gud faktisk er god og rettferdig, så burde han gitt oss straff. Men han ønsker å gi oss liv, så han sendte Jesus til verden for å dø på et kors og stå opp tre dager senere, for at Guds vrede skulle falle på han i stedet for på oss, så vi kan få det vi ikke fortjener, som er evig liv og nåde. Og det jeg ville sagt til dagens ungdom er, tenk på det. Gud har gjort alt det her for oss. Bruk litt tid og faktisk vurdere det. Jeg tror Jesus har kommet for å frelse verden, for å redde verden, rett og slett. Gud, det tar vi med oss inn i helgen, at Jesus ikke kom for å bare ha det trevelig og bli en slags kompis du kan ha i lomma og ta opp når det er en matteprøve. Men vi trenger Jesus, for vi er ikke bare gode mennesker. Vi trenger han. Det kan vi ta med oss inn i helgen, med en takknemlighet for at han faktisk ble et menneske nettopp for å redde oss. Takk for nå. Amen.